Det godt at vi i dette landet har et veldig tydelig maktfordelingsprinsipp. Vi har den utøvende makt, den lovgivende makt, den dømmende makt og pressen. Og så har vi Martin Kolberg. Men dessverre skal Martin Kolberg nå trekke seg fra Stortinget. Og vi må jo bare si at norsk politikk blir ikke det samme som da Martin Kolberg, Michael Tetzschner, Per Olaf Lundteigen og Abid Raja satt sammen i kontrollkomiteen. Nei, hvordan kan den egentlig bli noen seg selv igjen? Morgen, mitt navn Kolberg, jeg husguden på tinget. Og lukter du et regelbrudd, så kan du bare ringe. Hvis en statsråd på skitur, har hun sikkert mottatt smøring. Da tar jeg med meg Lundteigen og kaller inn til høring. Da det både Dovrefjell og Grunnloven som kommer, og jeg både lovgiver og utøvende dommer. Hvis Høyre uenig, har jeg alltid rett dessverre, som 4 deler Økokrem og 5 deler Vår Herre. Lundteigen og Kolberg, og kanskje Raja kommer. Vi i komiteen for vanlig waterboarding til å framstå som en sommer.